Og denne uka starter monteringen av det som skal bli den største vindparken i Sør-Norge. 51 turbiner på Tonstad i Sirdal skal produsere strøm til over 30 000 husstander. Dette liker ikke Naturvernforbundet og advarer mot nye anlegg som planlegges i Agder og Rogaland. Denne uka blir den første av i alt 51 vindmøller ferdigstilt i Tonstad vindpark. Utbyggerne mener det hele går i rute. Vi har nå blitt ferdig med 2/3 av fundamentene. Altså det er grunnlaget som turbinene skal stå på. Men motstanden mot prosjektet har også utbygger NG fått med seg. Det er blant annet de 44 kilometer med anleggsvei motstanderne reagerer på. Området skal tilbakeføres når konsesjonen går ut, men Naturvernforbundet er skeptisk. Alle skjønner at de enorme veiutbyggingene som kreves for å frakte inn disse store elementene, oppstillingsplasser og så videre, aldri lar seg tilbakeføre. NG forstår kritikken, men mener andre forhold veier tyngre. Det er forståelig, for det er en endring av landskapet. Men så er det også viktig å huske, tror jeg, at dette er prosjekter som er av nasjonal samfunnsøkonomisk nytte. Og da er det et prioriteringsspørsmål. Samtidig mener selskapet de ivaretar dyrelivet med fugleavvisere og fuglekartlegging i flere år før byggestart. Og da ble det ikke på de to årene funnet noe hubro. Men det ble tatt hensyn likevel i tilfelle det skulle forekomme en hekkelokalitet i et område hvor det har forekommet tidligere. Naturvernforbundet vil nå se frem mot nye prosjekter som enda er i planleggingsfasen. Denne saken er jo tapt, men det er jo planer for et nytt vindkraftverk i Sirdal, vest for Sirdalsvannet, i grenseområdene til Rogaland. Og vi håper jo, regner jo med nå, at dette blir en veldig viktig sak i valgkampen. Byggingen på Tonstad fortsetter, og vil etter planen produsere strøm for over 30 000 husholdninger når produksjonen starter neste år. Dette bidrar til å øke andelen fornybar energi i energimiksen som vi har.